Right? Åh! Oh. Nå, i dag, kan det ikke være like gære som i går. I går var bra gære. Fy faen, i går var gære. I går var nesten like ille som søndag. Og søndagen var gære. Ok, det var ikke like gære som søndag. Søndag var ekstremt gære. Uff. Is it bugged? Feels kind of bugged. Ikke like vondt i halsen, though. So, that's an improvement. Oh my god, it's bugged. Yeah, it's bugged. Oh my fucking god, den klienten der, ass. Herregud, assa. Er det mulig? Jeg har ikke engang startet et game, og den er bugged. Go. What's this? Oh wow. Hadde legit bare 38G wins på før jeg ble ferdig med bandet. Oh, I had a good streak on that one. Fy faen, ass, folk var dritt. Nei, fy faen, jeg hadde 20 mer wins enn losses i går. Nå har jeg ikke det lenger. Nå er det sikkert sånn 10. Men altså, jeg tappte ikke 10 games i går, gjorde jeg. Oh my god. Oh my god. Åh, fy faen, i går var en jævla dritdag. Shit. Ok. In game. What are we doing? Neela, right, let's do Sona. Could you kind of capture Yumi og egentlig, hvis Yumi er oppe? Yumi's open. Assassin mid, nice. Litt sånn, skal jeg bare spille? Skal jeg bare spille Lux? Og så ha wave clear, liksom? For... Ok, Yumi. Ja, jeg spiller Sona. It's fine. Hmm.
Har du også det liksom... Hang on. Hva er så shit teamkomp? Oh my fucking god, hvorfor har vi dobbelt assassin kvart game? Ikke kvart game, men alt for ofte. Vi trenger ikke mer damage, det er bare teit å gå senda. Vi må frontline. Det er ikke noen frontline jeg har lyst til å spille. Fuck sake. Fuck sake. Whatever. Janna. Ikke mot Yumi. In game. Amazing. Right. Get out of fountain, the guys. Come on. Game starter når vi spawner, ikke når minions spawner. Come on. Come on. It's fine. Enemy team er ikke en dritt heller. It's all good. AD carries though. I mean, Shaco, he doesn't need help, I guess. Whatever. We're not on the same page at all. My
Yeah, Nila's not playing the game. That's annoying. Dude, you can't store any creeps on, dude. Oh. Whatever. Altså, en av disse bra her. Det at jeg bruker like lite mana som Yumi. Men det er ikke noe poeng for meg å poke, for at Nila blir ikke å bruke det uansett, har jeg funnet ut av. Hun har ikke tenkt å spille League i dag. Veldig irriterende. Vi får bare skill. Nå er det UM, nice. For så vidt UM jeg. Existing. Uff, hun ser at hun blir chonka ut, og så går hun inn og gjør det der. The bit, oh my god, he's staying, really? It's fine. Fan, dude.
tillegg, du er Shaco. Og du har ikke early ganket bot. Og han driver og klager på pressure for bot. Ja, no shit, dude. Fy faen, han dritt. Actually pretty big. Dude. Good shit. An enemy has been slain. In fact, Rift Herald though. I guess. That's good. That's good. Oh, jeg tenkte han skulle komme for en gank, han har grump oppe, it's fine, han blir ikke gank. Gank etter grump, it's fine, selv om at de her nå, og grump er der, etter dem var der nå. Whatever. Det var en elendig herald, dude. Fy faen, det var en elendig herald. Oh, why are you still there, dude? Fuck off! Hvorfor står du bare der, dude? Det var et free kill. Whatever. It's fine, I'm fine with 2 assists, it's all good. If I can kill, it's fine, it's fine. That's really good. Really good. I don't need this pink ward. Har en pink ward, da jeg vil ha den.
Fuck. Oh, beta-torna. Never mind. Jeg må sette ned nesten nå. Vi fikk en god gank ut av det da. That's good. Det er ikke så lang tid de brukte på å drepe Saya der da. Jeg tenkte jeg skulle drepe henne mye tidligere. Det har ikke hatt jævla god tid til å egentlig bare drepe meg der. And he didn't, for some reason. Kom inn til neste Herald, jeg går bare bort igjen. Oh, shit. Kinda wanna go bot again, guys. Hvorfor backa vi her når de driver? Hvorfor backa vi her, guys? Shit. Et min, ok. That kind of risky. Oh, yes it is. Fuck. That was stupid. Why did I do that? Bra team med det, så jeg kan faktisk gjøre det. Okay. Can get another board down. I got saved by my team, that's like a first, what the fuck? Nå er det litt vision for Herald hvis han har lyst til å ta den, så... Russia, who anti-heal? Really? I mean, I get it. Mila, but, Yeah, det er litt feil person som står bort her nå. Oh. Men jeg tror jeg executet hvis jeg ikke hadde healet henne. Hun har sikkert ikke executet henne ennå. Nei, det har hun ikke. Ah, close. This guy is kind of shit når det kommer til Herald. Fine though. Jeg bare bruker en slow der, ikke kjult. Hvor kan jeg ult? She flashed. It's fine. Vi skulle ha backa tidligere. Kinda want to pink for this.
Oh, dude, Nyla, come on. Okay, then. Okay, and for then. It's... whatever. Oh, that was a nice shutdown defect, though. That's not nice. Bare donere 700 gull der. Ugh. Men NK får det vel litt før selve killet også. Right, Baron spawns. Hvis det er null vision, så kan vi det. Vi må bare spille rundt at de har en Yuumi som ikke kan bygge vision. Så... egentlig, ja! Yeah, let's just do Baron, guys! Ikke start den, ikke start den, ikke start den. Åh, oh, you idiot. It's fine. Yeah. Vi har ikke creep noen sted. Vi creep stopp. Sånn er ganske nice mot Yuumi faktisk. Denne Yuumien er shit også, men, sånn at bare har så mye mer numbers på alt. Ikke damage da, men... healing sustain, everything, just better. Hvis de bare går 4 topp nå, så vinner de gamen. Eller tar Baron fra oss hvertfall. Men... hadde Karen deres bestemt seg for å splitt først for some reason? Dude? I'm not standing there. Yeah.
this. Oh well. Burde vi alle gå bot? Ja, vi burde alle gå bot. Okay. Okay, they surrendered, it's fine. Det er bra vanskelig å velge hvor man skal gå når det er en lane igjen og ta turrets i. Fuck's sake, guys, come on. Whatever. Nitt inn I hjelpen. Right. Right. Hvordan det A pluss? Hvordan det opp? I mean 17 KDA holde alle I livet, save alle flere ganger. Nei, nei, du farmer ikke en joke. Sitter jeg bare A pluss. Fuck off, seriøst. Like, so dumb. This fucking shit system, dude. Oh well, who cares. I don't need this. I have no level 7 eller ikke noe enda. It's just annoying. Jeg wish den scoren min, man. Oh, that's so bad. Den ikke på 2. Oh, that's shit. 1,9? Really? That's so bad. Okay, jeg fortjener ikke ass. It's fine. 0.8 from the Yumi though. Yeah. Usually how it goes when you play Yumi. Men liksom jeg så den også. For det litt risky å gå ward og litt risky å gå clear vision alene, så skal jeg ikke med noe drekk? Snøyte meg for at potset tatt. Også blir det et game til. Thank you.
Right. Okay. I'm not in queue. It's bugged. Again. Det er nok å bare gjøre det her nå. Maybe. Vi satser på det. Det må være bare med, right? Jeg vet at andre folk klager på det litt, men det er jo etter nesten hvert eneste game. Jeg tror jeg må bare reinstallere klienten. What is this bullshit? Bye, Nunu. Driven, nice. Not a Draven, nice. Assassin mid, right? Ezreal, right? Good Yumi. Yumi Ezreal is pretty fun.
Sånne Ezreal eller ikke vært veldig fun. It's okay. Not really. Damn it. Jeg kan spille Senna, jeg kan spille Ashe. Jeg tror Ashe blir liker på grunn av litt CS. Yeah. Oh. Really, dude? Fuck you. Bot har no play. Fuck, jeg hater det. Jeg hater det. Ezreal picket, og jeg hater det Quinn picket. For at det forser meg til å gå tank, og tank er shit med Ezreal. Dunse. Og så hvis Ezreal er aggressiv og sånt, så sure, ok, jeg kan spille Leona, men de er som regel ikke det. Åh, jeg skulle gå til Ashe. Men igjen, Quinn! Fuck you! Vi trenger disengage. Så irriterende så du ikke kan gå samtidig som jeg skriver. Åh, fy faen, de har... Åh, Senna kommer til å ha vært så jævla gratis game. Jeg skulle gått Bard, egentlig. Og bare Roma. Synd det er så lenge siden jeg spiller Bard. As you wish.
Nice. Nice. Sen er heldigvis ikke aggressiv i det hele tatt. Faen så pussy å spille. Ezreal er ganske dist, og han driver faktisk å poke av når hun kommer opp sånn der. Actually really good. Oh shit. Jeg tenkte han steppet for mye opp der, at Shogat kom til å gjøre det der. Er nå sikkert på cooldown. Åh. Okay, good. An enemy has been slain. Jeg har heal. Ah, shit. It's fine, whatever. Ezreal actually know how to play. That's good. Men egentlig liksom her, vi bare venter på at enemy skal fuck opp, for at vi kan egentlig ikke, vi har ikke så veldig mye agency i lane, men vi har god mulighet til å counterplay. Det er egentlig bare å sette og farm, og passe på at Senna ikke får stekke. Hun har bare 15 stacks. Just play the fucking shit. Oh dude, Echo, what are you doing? Vi er ikke her engang. Så cannon ble knocket opp akkurat når de skulle ta den. Hater at den der executen er så annerledes på ranged. Og det er jo også en sånn ting. Det står ikke. Tror jeg. Ok, det står. Det er på 30%. Det står. Yeah.
Hvordan fikk Echo ikke til å få assist på det? That's fine. Never. That was a bit weird. Oh, nice. Should have shielded him. Jeg kunne ha startet og gått da, men så ventet jeg på å nys. Åh, det var trash. Hoppet inn for å bruke stessen sin. Oh well. Ever. Fine. Vi burde holde... Hvorfor er vi med Destral? Vi må hindre han Cho'Gath fra farm. Jeg må prøve å komme til Janna igjen en gang. Jeg har vært nerfet så jævlig, ikke? Men scale I noen... nothing. As you wish.
Yes. That was annoying. Oh, Ezreal should have gotten out. Oh well, whatever. Litt synd han sprang ned der da, når jeg ulta alle opp dit I stedet for bare... Whatever. Dude, I was so stupid. Yeah. Oof. Whatever. You guys are really fucking up here. Yeah. That was bad. Guys, feed me, I'll carry. I mean, I'm not calling you a liar. I'm calling you delusional. Nice, donerte AD carry'en, det var smart. Yes. Yeah, I knew.
Right. Right. How's your mama? Burde egentlig bare kjøpe en Teleferi Charm. Nope. No. Nope. Get me fed, guys. I'll carry. Since the satellite. Oh god, dude. That's so shit. Get me fed, I'll carry. This is Sarah there. Can you fight the high Ezreal, var så snill? Oh, god damn it. Whatever. Bygge Shogath oppe. Hvorfor bygger hun Eclipse? Hun AD damage'en deres.
we didn't back. Come on, Echo. Oh, get me Fedal carry. Yeah, dude, come on. Come on, hva er det for noe det her? Sorry for screaming in the microphone. Nå dealer skjoldet mitt like mye som Lulus etter jeg er i level 1. So trash. Skal vi bruke Baron, guys? Vi har Baron. You guys know that we have Baron, right? Holder Baron buffen borte? Right? There we go. Good job. Never mind. Estral, ikke gå vekk ifra meg når han ulte. Jeg var så fette grei, din idiot. Gud, vi... Hvorfor driver vi å splitte? Vi har Baron! Whatever. Come on, guys! Åh, herregud. Nice. Very good. Skal vi se her. Er det nå... items så er tanky som gir mana eller mana regen. Åh, dude! Fuck off! Fette! Drep deg selv! Fuck you! Do no Drake! Bra jobba, retards! Fuck off! Dere er så trash! Ja, jeg tror det er nok med å bare togge en mana pool, egentlig. For å bli litt tanky, og... Eller, I don't know. Nei, let's do my kills. Thanks for my kills. We fact Drake, it's fine.
Men det er at folk liksom ikke går til objectives, det er så weird. Helt tilta. Give me armor, actually. Hvor sjelden den vi bruker den. Hey, whatever. Breathlessly. Yeah. Nå er død sånn to ganger på rad, bare på grunn av at shit. Kan jeg ha et fette team med Baron oppe? Hva fuck er det dere holder på med når jeg er jævla forbannet retards? Her gamet er så free, kan vi bare fette gjøre objectives? Fuck off, assa! Det er så lottelig drit! Stikk smiten vår av. Vi har creep spot, guys! Han er ferdig med å stønne. Åh, kan dere bare bail, var så snill? There we go. To fighter på rad nå, ikke har fått lov til ulte for at jeg har vært det bare nuke. Okay. Good. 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 Good! Gold 2 igjen! Woohoo!
Og her kommer jeg til å ligge i 5 måneder. And the client's stuck. Okay, it's fine, it's fine. It's fine. It's fine. It's fine. It's fine. It's fine. Bam. Okay. Det är en högast KDA I game. Shit world score igen. Korsen har... Wow, Senna. Fy fan, det där är trash. Oh damn, Senna deler jo ikke damage en gang, what the fuck? Oh well. Teamet var faktisk jævla god på vårt av gamet der. Kanskje også litt av grunnen til at det fikk så lav, for at jeg har flere ganger kjøpt liksom pinks til Baron og Drakes og men andre har gjort det også, så liksom jeg har ikke fått bruke den. Oh well. Fine. Oh. Ei. Brødskiv, brødskiv. Ta et kjell game. Ja. Yeah. Fan, koke med kaffe.
Right. That helps. Ska vi se här. Sen kaffe snabbt är ju Anne. Kärringa. Oh. Ska vi köra här. Banning Nunu. Not playing Janna again. That was painful. Som de har ett pick för det. Det är bara liksom whatever. När du såg att de pickar jungle så kan du spöra junglern om hej, har du lust att byt? Det är innanför, men hör du, du måste först pick det, oavsett. Det måste jag whatever. Kunde jag ha undgått att pick Yumi in i en pike? It's fine. Yumi mot pike är decent. Not really, it's okay. Jag har en SRL, så det är fine. Doesn't matter. Åh, oh, fy fan, det var gott med kaffe. Åh! Oh. Lovely. Damn it. Shit, när kaffen kommer att bli kallt, jag är med overfuck. Det var en dålig idé att dricka kaffe när man spelar League, helvete. Oh well, jag har en kanna. I tillfälle att kaffen blir kall så kan jag bara fylla med rätt kort. God damn it. Jag ska ta den mindre kopp då. Ja, det är en liten söt en kaffekopp istället för ett jävla krus. Oh well. Fan, jag skulle ha den med sån här jävla kaffetermos ifrån fan, vad heter det? 7-Eleven eller något sånt piss. Eller Circle K. Statoil.
There we go. Fy faen, altså. Ok. Når Startle får først bytte til Circle K, right? Da de er denne... Da de tre sånne er denne maste, right? Med sånn... Da det stod Startle før. Og nå er jo logoen deres bare en K. Så hadde KKK-flagg oppe, for de har tre maste. Åh, oh, that was so good. Good times, indeed. Oh. Ok, det er bra at jeg spiller Yumi da, når jeg kan, da kan jeg faktisk sette og drikke kaffe. It's all good, it's all fine. Det var varmt. Ikke helt godt til sårhals, men... kaffe. Right. Ari, could you not? Var så snill. Estrell her, var så snill. Oh my god, come on. Jeg må slå på de der igjen, jeg som spiller igjen nå. Fuck. There we go. Gonna poke this guy till he dies. Okay, that's good. Jävla lätt att tippa level 2 för först där. Åh, hun brukte ikke en auto på ham? What the fuck? Ok. Just everything. Right.
I piss off. Oh shit. Prøv å heal uten å bruke mana, for at jeg bruker jævlig mye mana her. Asj. Oh shit. Piss off. Hva heter this game? Jeg må bare stå opp av den, tror jeg. Hvorfor fikk han ikke til å drepe henne der, egentlig? Oh, right. Jeg hater at alle carries har exhaust, egentlig. I really hate AD carries with exhaust. Jeg trenger den for at jeg har lyst til å styre lane. Jeg har ikke lyst til at han skal gjøre det. For det er så kjedelig. Lane is so boring. Damn it, she didn't step up, what the fuck? I mean, I get it, det er jævla stor creeper, for jeg kan ikke hva det er på meg. Hvor er Pike? What is Pike doing? Altså jeg er på Ezreal, så jeg kan gå Band-Aid. Jeg skal spørre... Nei, fucking ignited. Hvorfor gjorde jeg det? Altså, den minion går seriøst... Bak og rundt, really? Fuck you. Fuck you. Det var irriterende, ass. Ok. Nice. Den her Piken vet ikke hva han holder på med, han må være her, for at vi slakter ho solo. Det er Pike som counter dem med, ikke MF. Dammit.
tror faktisk ikke Pike kommer frem, men det var bare hvis jeg hoppet av som en retard sånn som jeg gjorde i starten der. I guess. Oh, tenk at jeg skulle snike rundt der. Jeg har rullt. Ok, de litt mange. Yeah. Alright, that was stupid. Good ult, Ari. Come on. Just use it. Whatever. Shut down. Får nesten drukke kaffen før den blir for kald. Actually. Han svarer aldri på om han vil ta med til stein eller ikke. Shit. Farmer er greit å solo, så... Uff, du går i de der, Ezreal, det skal du faen meg ha. Ok, nå får jeg noe ward i hvert fall. Wow, treff den? Really? Pusha hun? Not really. Oh my god, what the fuck? Yeah, my ward her. Jeg tror han trenger mer sustain. Hva som skal gå i sånn der. Hva er det som er mandate, og det svarte jeg. Vi tar mandate. Jeg har løst på Mandate for at Mandate er fun. Moonstone er litt bedre. Altså, Mandate er ikke dårlig, men Moonstone er bare stupid good. For den plukker jeg på passiven min. Så når jeg Q'er noe, så gir det hele ekstra. Sånn veldig mye ekstra. Jeg tror ikke jeg var nøye der da. Need an answer though. Han er ganske aggro. Slain.
Ja, yeah, det er fake, dude. Men det har ikke vært en bot hele gamet. Jeg tror de får Drake her, så de burde ikke ha Drake, det er så våre Drake. Egentlig så alle da. Oh man, det'd be so nice though. Yes, the thing. Hvor i faen er teamet vårt, altså? Sånn seriøst. This is annoying. Yeah. An ally has been slain. Your turret has been destroyed. That's a good moonstone. Nei, jeg har lyst til å gå, men det er mye artigere. Fucking do it. Åh, han går krit Ezreal. Nice. Du må clear det her, du. Eller bare tar det. Whatever. Yeah, no shit. Thank you.
guy is so trash. Fy faen, den Evelyn her er så trash. Oh my god, hun er så dårlig! Ut! Åh, nei, jeg er for tål. Ah, skudd! Nice. Åh, det er bare når jeg er på best friend at den... Nei, den bare slår meg. Mer tror jeg, I don't know. I don't get it. Not really an option though. Oh, that's actually really good. Big.
Kan vi begynne å spille som et team i stand, folkens? Hva så fette grei? Oh my god, Astral killer yourself. Oh my god, idiots! Oh, trash team, whatever. There we go. Whatever. Ugh. Alltid I veien. Helvetes mikrofonstativ. Get more coffee. Ikke ta en full kopp denne gangen. That was stupid. There we go. Oh, category games. Oh my god. Oh, easy. Hello. Oh, fucking no. I beat you with 1 point. Fuck you, Peter. Oh, we tried. What category? Animals and plants. Yeah, sure, he's shit at animals and plants. Oh.
Oh. Well, that was shit. That was nothing for nothing. Oh shit. Jag tänkte att jag kill. Då bytte jag tillbaka. Fuck. Åh, inte någon musik med text, var så snäll. Mm, kaffe. I have to go AP. Okay, I'm good idea. This is so good, actually. Kan du fighta där, dude? Fuck you, Jinx! It's okay. Oh, fuck you! Det där var free! Oh my fucking god, Jinx! Come on! Du har 8 creeps, come on! Fuck you!
you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Seriøst, altså! Come on! Jo, stikk av for der! Og første som skjedde var at... whatever her name is, wasted alt på meg! Senna, fuck you, Jinx! Fuck you! Oh, absolute trash! Come on! Faen, det der var så trash. Hva kan jeg farme da? Nå skal du inn når vi ikke lenger har creeps! What the fuck, Jinx?! Kill yourself! Please! Hvorfor går ikke igniten min av? Jeg skjønner det ikke. Jinx? Hallo? Oh my god, come on. Jævla bra, Jarvan. Det her er Drake, dem er nødt til å back. Du hadde akkurat når det kommer range. Du Jinx?
Ok. Vi er en creep under level 6. Come on. Kan vi gå direkte til Drake og ta den, folkens? Hallo! Hallo! Shit, Harold! Ingen Drake! Bra jobba, folkens! Fuck you! Nå er det for sent! Nå er det for sent! Nå kommer de opp hit, og så dreper de oss. Dette er ikke complete garbage, så klart. Ok, de er shit. It's fine. It's fine. Enemy team er garbage. Jinx, not Yeah, so shit. Altså, hvorfor hun der? Det ingen grunn til å stå opp I trynet deres. Sånn, none whatsoever. Ok, skal vi se. And... Aww. Oh my fucking god, kan du gå nært vegga sånn at jeg får tette... Fuck you! Fuck you! Det da en pink. Skal vi clear den? Nei, det skal vi ikke. Det hadde vært dumt. Jinx har tiltet meg litt. Går ikke sånn at jeg kan komme på. Går ikke sånn at jeg får vår der. Den topp, ok, good.
Caitlyn does absolutely nothing. Jeg mener, Jinx går ikke opp en gang der. Det er helt sick. Hvorfor? Åh, oh, jeg har ulta topp, ja, stemmer det. Jeg kan legit ikke gå av denne jinxen her, for at det er ikke nøye hvor mye jeg beta og hvor amazing, whatever. Faen at jeg ikke traff den der. Come on! Ok. Over the heal, heal. Yes. Whatever. Vi prøver på en sånn her. Ikke et tidspunkt å gjøre et play top på. Fuck's sake, altså. Det er så infuriating at hun ikke liksom bare kan komme bort og la meg få vision, liksom. Det er helt sykt. Nice. Jævla bra, guys. Det var der jeg skulle bygge opp her. Jeg tror jeg skal bare stå på Pantheon resten av gamet, eller at jeg får bygd med best friend status med han i stand, der Jinxen er complete annoying.
Hvorfor ulta jeg? I don't know. Jævla bra at du pushet opp solo mitt. Spiller, hvorfor skulle vi inn der? Det der har vi hatt da, hvis jeg bare hadde ikke wasted ult min bot lane i sted. Okay, we're on Jinx. Hvorfor er vi på Baron, guys? Når vi tar på... Okay. Jeg skulle gå opp her. I forgot. Oh well, whatever. Vi neste game. No, defect rank, nice. Nice, det var jævla bra at vi skulle ta Baron der, guys. Det var skikkelig innenfor. Idiots. Hey, Drake spawned om 20 sekund. Baron! Du, Jinx, jeg har... Jeg er litt lyst til meg her.
Har han legit ikke smite? Kinda wanna back now. Ok, vi har minions top, alle dem er døde, it's fine. Yax, could you fucking move it? Oh my god. I hate that her f***ing best friend greio. I mean, I get it, but ugh. We had Baron, guys. Could be him. Every time! Herregud, altså! Like at the enemy team som vi har fått torn her på grunn av når vi har Baron, det ganske strong. Oh, it didn't? Okay, whatever, dude. Whatever. What? Hvorfor går den der? And I'm dead. Thanks for losing all my stacks, retards. Hvor blir så jævla djupt av det? Fattar det ikke. Åh, I hate this team. I absolutely hate this team. We thought Baron, guys.
hvorfor er vi bot i Axe? Nei, jeg mener K4. Kan vi kan vi ikke være 2v5? Var så snill, guys. Var så fette grei. Kan vi ward rundt Baron? Oh my god. Guys, come on! Oh my fucking god, guys! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Sånn seriøst! Hva der er for noe, folkens? Nei, kan vi gå? Slutt! Jack, Jack, split pusha Pantheon! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Amazing. Fucking amazing, guys. Hvordan får vi alle tre? Åh, det så stupid. Pantheon er eneste som ikke fikk fette inneb. Fuck you, Pant. Fuck you! Og her er alle stacksene, men they're gone! Fuck you, Pantheon! Fuck you! Overstay jeg nå, Jinxen. Åh, nei, jeg skal ikke være på det, dude. Fuck off. Crash. Jeg må bare være på denne Jinxen her. De andre bare hopper inn og dør som forbannet monkeys hele fette tiden. Bare være på noe som faen ikke gjør en. Fuck. God, jeg hater dette teamet her. Fy faen, jeg hater dette teamet. Det er så fette irriterende når folk bare liksom gjerne er stupid shit uten noe som helst grunn. Åh, jeg skal solo fette topp. Mens vi har en solo bot og to mid. Fuck you! Du trenger ikke valla meg Jax nå. La nå Jax split push for faen! Whatever.
Åh, igjen! Three-way split! Har vi ikke drept noen ennå? Hvorfor går vi så spredt? Folkene er så drit, hva faen er det for noe? Jinx, move it! Kjøpte en elixir. Teamet er så fette garbage, jeg fatter det ikke. Hvor du er på vei hen, Jinx? Vi lot dem break. Really, guys? Åh, de her folkene er så dårlige. De er så dårlige. Jeg skjønner ikke hvorfor de er så dårlige. La meg ward! Fuck off!
Guys, guys, come on. Det der ikke verdt det. Oh my fucking god. Gå nærmere så jeg får heal av hva så snill. Fuck sake, enemy team så dritt. Oh, men hvis de hadde dødd der, så har vi faktisk tapt gamet. Det var et shit play. Faen, det var et shit play. Faen, men heldig. Pure luck. Pure fucking luck at det der fungert. Oh my god, I need a break after that shit. Fire games i dag. Not bad. God, I need a break. What do you... I built up Steam here real quick. Something quick, something small, yeah, just fucking Vampire Survivor! Rude. There we go. What are we doing? Let's do this bitch. It's pretty easy. Måte lenge siden spille. Okay. Level up allerede. What the fuck? Is this bullshit? high damage here. Do the guns. Oh, I picked the wrong chick. Det var ikke jo her jeg skulle spille. Just kill me, please. Nei, vi får se hvor langt det kommer. Play the wrong cheek.
Jeg har glemt hvordan cooldown det faktisk var på den der andre nuke-greia. Jeg tror at i et eller annet level så gjør den faktisk sånn at jeg droppet av det også. Jeg husker ikke, det er fett jeg vet at jeg spiller her, fett spiller her. Kort mer pause fra liga egentlig. Oh god damn it. Det er den der jeg skal ha. Oh well. Egentlig cooldown på den, ja. Står den noe sånn? Oh well, whatever. Ow. Axes are pretty fucking strong though. Oh. The boss? Oh. Oh. Yeah, it cost me a chest. Shit. Not good. I like the guns though. Kan kanskje noen spiller en duden så har de pistolen. Oh. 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 I do no damage. Come on. Fuck, jeg må oppgradere øksene mer. Er det noen som startet med øksene? Jeg tror det er en dude som startet med øks. Kanskje det. Skal prøve han. Shit. Ingen tenks å scale med noe. More experience, I guess. Ah, jeg har spinat rundt omkring. Okay. For rent de, for de scaler med whatever it's called. Fire staff on me. For oppgrader til en av hvert. Oh shit. Jeg glemte hvordan det var movement når musa fungerte. Fuck. Ow. Yeah, I'm dying now. That's not good. Okay. Let's just start a new run, shall we? Okay. Fuck that. Game over. I don't like this bitch. Skal vi se. Vi tar en til. Vi tar en til. Det har vært så kort. Skal vi se. Skal vi se. Den her går current for it. Game. Might every level. Right, that's pretty good. Hva er det egentlig for? Start with one extra level. Okay, that's so garbage. Gain 5% might, move speed, and curse every 10 level. Oh god. For curse. Det er mer tanks å spawne, right? Let's try it.
Oh, wow. Oh my god, det er jo fett umulig å level med Oksan i level 1. Fuck off. Ok. Ok. Let's pick up some shit. Ok, there we go. With guns again. De er litt shit, egentlig. Men... I don't know. I like him. I like him. I like the guns. Ok, let's go get the spinach. Greens, whatever. Fucking leaves. Oh shit, I need to pick up this experience. Jeg bare håper på at jeg droppet en sånn der jævla... Ting som... Oh. Oh. Au! Noen greier som... Det er at alle X-Men på mappet bare kommer borte med. Jeg har ikke lyst på noen av det her. Let's do the whip. Whip is pretty good. Just, Ow. Actually, nå fikk jeg spinat, så nå kan jeg vente på få den opp, og så kan jeg plukke de der opp, for da blir de å scale den jo høyere til, I believe. Oh. Nei, faktisk, jeg skulle ha tatt Fire Thing for at jeg har komponenten til den nå, så... da kan jeg få den oppgradert. No, min 5. Boss. Boss time. Peanut. Looks like... get out of there. Level are there now? Level 3? Okay. Jeg har litt løst på kvitløken, egentlig. For å få begge de healing itemsene. Hvis jeg liksom... Blackheart er der. Rødt hjerte er der. Oh, yeah, I should have taken the fucking... thing. Oh, well, whatever. Kommer få en teleopportunity senere, håper jeg. Yep.
Vekteren til øksen, nice. Oh shit, I'm actually gonna feel tough for det for level up en av de her tingene, shit. Oh, there we go, perfect. Rabbit. Oh, maybe, maybe. It's good. Fine with that. Okay. Ah, shit. Jons. Jeg angrer på at jeg tok de forbannede pistolene. De er litt trash, egentlig. Jeg skulle levele opp før jeg tok den her, tror jeg. Oh nei, it's fine. Jeg var faktisk... Faktig. Hitler? Nice. This is pretty nice. The fuck is this purple chest? Sånne har jeg ikke sett før. Ok. Just a chest. Sure, whatever. Fucking werewolves. Ok, nå kan jeg faktisk drepe dem da. I deal a lot of damage. Shit! Jeg level opp feil ting. Åh, det var så bad. Der, det er level 8. So good. Okay. Now I want a chest. Ooh. Fuck, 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 fuck. Yeah, I don't have the damage for this. Helvete. I'm dying here. Oh my god, where's all the foodstuffs? Ah, shit. Okay. That's enough of that. Back to League. Okay. Okay.
Uff. Ok, vart dålig där spelet då. God damn it. Bands nu nu. Hoppas att jag får spela Yumi eller Sona. Lite kaffe. Here we go. Okay. So. Draven. I can't spell Yumi. Should I? Håper det sånn at jeg kan se hvem jeg har best friend status med etter hvert. Åh, jeg skulle lært med Bard igjen. Faen, jeg var jo skikkelig god på Bard i stund. Åh, det lenge siden da. Men når han kom ut. Season 4? 5? 4? Jeg må på do. Fan, det er god kaffe det der. Åh, det var det med matchmaking da. Skal vi se. Vi har gold, platinum, gold, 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 unranked, silver, gold, unranked, gold. Altså, det er ganske amazing. Sånn egentlig. I know, han har sikkert gold MMR og er drit. Sikkert gold MMR og er litt bedre. Og igjen, unranked, smurfs, gold, høy gold, loved, at kanskje. Jeg tror at teknisk sett så har jeg platinum MMR. Jeg er litt usikker, for nå tror jeg at jeg har 20 mer wins enn losses igjen. La meg sjekke det, faktisk. Åh, i går var ikke en god dag.
Ok. Yep. Ikke musikk med tekst. Ok. Ok, jeg har 2 wins unna, så jeg har 18 mer wins and losses. I mean, that's okay. Åh, jeg har rundet 100 games! Shit, jeg har rundet 100 games. Ok. Whatever. Jeg rundet 100 games i går, tydeligvis. Whoops. Nå er det her jeg hører hjemme da. Gold 2? Vel, igjen, jeg har pratet noe med meg mer, men... Not really. Jeg blir å få det hvis jeg vinner hotell. Tror jeg. Jeg tror det 20 mer, er det ikke? 60% win rate. Hva er det da? Fucking god. Men du... Dammit. Kan du stå sånn at jeg får lov til å skyte på han? Var så snill. Oh, come on. It's a bit annoying. De har en ganske strong claim da. Så det blir irriterende, men... I think it's fine. I think it's fine. Og Siri er litt, litt forsiktig. Litt forsiktig, scale up. Should be fine. Oh wow, really? That miss? Sorry. Det gjelder faktisk litt mer i level 1 enn det hun gjør. Ah, come on. Stupid minion. Jeg må prøve å... Nå skal jeg vente til jeg har healen min oppe faktisk, før jeg bruker den. I en måte så kort... Jeg tror jeg skal gjøre det hver gang, egentlig. Right. Right. Idiot. Jeg skulle hoppe ut og spist... en hans, egentlig. Q? Whatever. Okay. Jeg kan stå på henne, for at jeg trenger ikke help. Og så kan jeg bruke begge potionene, sånn mener jeg. Jeg får ikke egentlig kjøpt noe sånn særlig her, uansett. Is backing? Okay. Don't tell anyone, but... Legit, ingenting annet å... Ingenting annet å... Big. Yep, whatever.
kanskje vært av å sette på turnergulddegamer på en tidligere whatever. For det der er stygg lane. Oh, nice poke. Dette er en jævla dum plass å stå på. Det er utrolig lett for de å treffe dem. Ja. Jeg kan clear den her. Ok. Det går for ham. My bad. There we go. I'm learning! Jeg kan ete den! Farming's not that big though. Hitting this. Ah, kaffen min er tom. Ha, vannglasset mitt er tomt. Oh well. Ever. Whatever. Oh, really? Hata det der at det ikke liksom kan poppe ut av og til. Skikkelig irriterende. Yes. Åh, oh, come on, jeg misset all poken min her nå, det er so bad.
Oh well. Du skulle ha vært en bot der da. It's fine. Han skulle virkelig vært en bot og svare på det der for at det er Drake er oppe! Whatever. It's fine. Oh. Jeg tenkte hun var mer oppe her. Ja, det her er... Light jungle gap. I mean... Han er så ahead, hvorfor... bruker han det ikke? Den har vi... Det er veldig irriterende. Åh, god, det er i hvert fall ikke sånn du skal bruke det. Hadde han treffet med meg nå? Og det er at jeg ikke hopper ut når jeg liksom trykker. Det er så irriterende, på grunn av at jeg er utenfor, ut av range eller noe sånt. Piss, det er skikkelig weird. Åh, oh, jævla irriterende. Hekarim, movie Hekarim. Okay, you're good. Right.
I am dead here. Push a turret, dude. Come on. Okay, why is there? Det var faktisk ikke well played. Whatever. Den är lite sån skaft egentligen. Ow. Kan vi move rett til Drake, vær så snill? Vær så snill! They pushed away first, I guess. Okay, we're all good. We're all good. Vi overstår her. Jeg mener, okay, ta den her hvor jeg var, og så back. Back though. Okay, I'm freezing. It's fine. With a gin. Of course it does.
Oh, really? Jeg tror ikke jeg har truffet Jin en gang med kuen min. Andre når jeg stekker av. Piss. Oh my god, yeah. Please use it though. Kinda wanna reset here. Oh, don't do this, dude. Why fight med look at map, dude? Hey Karim, du så ulta indien. Ignite time lag. Ingen grunn for det å være her ennå, Kalle. No reason for her to be there. Her er sannsynligvis vår da, da. You meet all day. Every day, oh my god. Fuck, this champion is stupid.
Å fy faen, er det lite Wallstar game her. Should be Baron actually. Ikke var med her nå, var så snill, Siri. Yeah, it's fine. Should have been there though. Yeah. Really should have. Oh well, whatever. Okay, what is happening in this game? Seriously though? Fuck this glitch close. Hey Mira. Hey, good piece. Oh. Hey. Oh shit, I should have bought a pink to Drake.
nice. I'm liking this. Okay. Well played, Mr. AD Carry. And push show statsen. Oh, come on. I wanna honor my AD carry for once. God damn it. That's annoying. Oh well. Shit, jeg gamet tidligere og fann 40 minutter. Ja, det det der vi skulle enda på 25, så vi bare aldri ga det enda. Jeg dealer jo litt, jeg dealer mer enn Lux, what the fuck? Healing done. Ansvekar jeg med å heale. Kan jeg se healing done to allies? Nei. Jo. Hva? No. No, I can't. Ja. Jeg kan se på damage taken, da. Det der litt. For det der at det mitigated damage fra Ciri i lane. Ganske mye av det, hvertfall. Hvor mange ganger døde jeg egentlig? Døde to ganger, ok. Ok, Så 3,5 timme. I need a break. NT win, og så har jeg 60% win rate igjen. Jeg skjønner ikke hvordan det gold 2 da. Med 60% win rate på 100 games. That's so weird. So weird. Egentlig jævla irriterende, altså. Oh well, whatever. Klokka 12. Yeah, that's lunch. That's lunch break. And stream? See you soon.